Det jeg skal dele med dere I dag, da, det litt videre perspektiv på noe som jeg opptatt av, nemlig hvordan, hvordan teknologi endrer samfunnet. Det har jeg de siste 5 årene skrevet 4 bøker om, hvorav 1 om læring. Den siste boka kom for 2 uker siden, og den heter Det friksjonsfrie samfunn, og den har et eget kapittel om læringsanalyse og om læring med teknologi. Da. Og jeg har en sånn veldig enkel analysemodell, veldig enkel forståelse av livet, og det at teknologi endrer oss på ulike nivåer. Jeg bruker denne modellen til å forstå hvordan ting henger sammen. For 10 år siden så kom denne boken her, som handler om neste sosiale revolusjon, om hvordan samfunn og kultur endres. Howard Rheingold, han en spennende mann, det han som fant opp ordet virtuelt samfunn. Og for et par år siden så skrev han en bok som heter Nettsmart, men I den boken her så skriver han om hvordan verden kommer til å bli endret som følge av mobilteknologi. Han tenkte ikke på dette her, men vi står jo midt oppe dette I dag. Da kommer det høyst sannsynligvis 150 000 mennesker til Norge I år og til neste år, og det flere mennesker enn det bor I Stavanger by, og vi må skape samfunn og institusjoner og løse oppgaver I en annen skala enn det vi har vært vant til å gjøre før. Så dette må vi tenkte for 10 og 20 år siden om framtidens arbeide. Jo, det slår til en viss grad inn, men vi har skaffet oss noen nye utfordringer også. I denne boken her for eksempel, så sa man at om 20 år så kom 1/3 av alle mennesker til å være ansatt av seg selv. De kommer til å jobbe som freelancere, e-lancere, fordi teknologi endrer måten vi jobber på. Og nå sier MIT at nå det sånn det I en rapport som kom nå I høst. Og mye av dette her handler om det som kalles for delingsøkonomi, som dere kanskje har vært borte I. Men dette liksom de nye menneskene I samfunnet vårt. Han kjører Uber, han leier ut rom på Airbnb, og han har startet et vaskeselskap uten ansatte. Hvordan skal vi forberede elevene til et samfunn som ser sånn ut, når vi ikke veldig flinke til det som denne personen her sier det aller, aller viktigste egenskapen, nemlig evnen til å jobbe sammen med andre mennesker. Dette ingen hvem som helst. Han har vært rektor på Harvard, han har vært finansministeren til Bill Clinton, han en av Obamas nærmeste rådgivere, og han sier det noe fundamentalt gærent med utdanningssystemene, fordi man lærer ikke å jobbe sammen. Og det på en måte noe av utgangspunktet mitt da, når jeg skal forsøke å prøve å finne ut av dette spørsmålet her. Hva utfordringen med bedre kvalitet som alle vil ha? Og jeg tyr til filmen for å på en måte svare på det. It's complicated. Og grunnen til at det fordi at det mennesker involvert, og det mennesker med veldig ulike agendaer. For eksempel, for noen dager siden så var det noen som fant ut at læreren med høy utdannelse betyr lite for elevenes karakter. Men likevel så skal vi nå kjøre alle lærerne I Norge, absolutt alle lærerne gjennom tidenes oppskoleringsprogram. Så hvis dette riktig, hvorfor gjør vi det da? Og har de ikke hørt på forskerne? Og det noe sånn at denne klassestørrelsen har så mye å si for læringsutbytte? Ikke følge Hattie, ifølge noen studier så har det. Men jeg fikk jo litt sjokk da når jeg oppdaget at regjeringen skulle bruke 200 millioner kroner på å øke lærertettheten I skolen. Og med referanse til denne forskningen så tenkte jeg at dette burde man jo I anstendighetens navn ha diskutert på forhånd. Finns det andre ting å bruke 200 millioner på? Jeg foreslo for eksempel at man kunne ha fått iPad til alle som begynner på skolen, eller vi kunne ha trent alle 66 000 lærerne I skolen I digital kompetanse med nett og personlig oppfølging. Og det ble jo litt rabalder. Neste dag så ville noen ha det til at jeg ville ha færre lærere og flere nettbrett. Påpekte at det var ikke det jeg hadde sagt, så til at jeg ville heller ha nettbrett enn flere lærere. Og det morsomste var jo klassekampen. Der var det en som skrev takk til Arne Krokan for kronikk I gårsdagens klassekampen. Jeg mener at man også bør bytte ut elevene med lesebrett. Det hadde gjort alt mye enklere. Det mye mer interessant for foreldrene hjemme også, og så koster det så lite. Så dere skjønner, det ikke lett å være misjonær I dette landet her. Og særlig fordi vi får jo ikke noe hjelp fra, skal ut og si, biskoppen. Han kaller ildsjelene I skolen for naive entusiaster. Det sier noe om holdningen til disse endringene med teknologi. Og han får jo litt hjelp da av tyske bygdetullinger som har reist landet rundt og kommet med store oppslag I mediene, hvor vår egen Nobelprisvinner mener at dette her med respekt å melde tull. Men selv om han sier det, så det andre
med fine titler som også henger seg på og snakker om denne digitale demensen da. Og så snakker vi da om skolesystemet I Finland som så fint, og så har vi ikke fått med oss at finnene endrer jo hele skolesystemet sitt nå. De kaster jo ut dette som vi ser på, og så erstatter de det med 7 grunnleggende kompetanser, hvor digitale ferdigheter, digital dannelse, hverdagsmestring noen av de viktigste komponentene. Og ikke bare det, de kaster ut håndskriften også som grunnlag for skriftopplæring, fordi det andre metoder som funker bedre. Da blir dette forming og ikke den grunnleggende måten å jobbe på. Så det skjer mye med infrastrukturen I skolen. Vi går fra å lagre tingene på papir I fjellet, I Nasjonalarkivet, Riksarkivet, Nasjonalbiblioteket, til å lagre det I skyen. Og da vet vi ikke helt hvor det og det det jo noen som litt bekymret for også. Og så, samtidig som dette her skjer, så endres jo samfunnets produksjon. Måten vi produserer tingene på I samfunnet endres, og noen har kalt dette for den andre industrialderen. Og hvis dere vil lese om det, bortsett fra bøkene mine, så kan dere lese denne boken, The Second Machine Age, med en fantastisk beskrivelse av konsekvensen av dette her. Og hva det som foregår? Den gitaren her, den 3D-printet. Hvis dere tror det låter crap, så tar dere en tur på YouTube I kveld og se på Stradivarius 3D-print og hør på fiolinisten som spiller på den fiolinen. Dette her plastikdeler som jeg nok hadde fått med meg gjennom sikkerhetskontrollen på Gardermoen, men det hadde ikke likt at jeg hadde satt det sammen på innsiden av flyet I hvert fall, for da ser det sånn ut. Og hva kan vi lage med dette her? Kan vi printe hus? Jeg får litt sånn Karsten Isaksen-følelse hver gang jeg stiller det spørsmålet, fordi Karsten Isaksen han holdt julegudstjeneste, og så spurte han hva det som lite og brunt å hoppe fra tre til tre. Og til slutt så var det en gud som rakket på hånden og sa at jo, vanligvis så ville han ha svart ekkorne, men siden det presten som spør, så det nok Jesus. Så her kan vi printe hus. Og her, for et par dager siden, så fant jeg det firma som printer broer på en printer som står ut på broen, og så lager den bro over den dammen. Dette brukt I helsevesenet. Man printer reservedeler. Det kalles for adaptiv produksjon. Her har man 3D-skannet et skulderblad som ødelagt av kreft, og som man brukt det for å lage en protese som satt inn. Og vi har sånt utstyr på NTNU. Den der koster 5 mil, og den printer I metaller, og vi kan lage nesten hva som helst med den ut av det. Jeg sjekket status på 3D-printere for et par uker siden, og der fant jeg årets julegave. Denne her printer nemlig sjokolade. Og så kan du kombinere det med at vi får nye materialer som grafen, som 200-300 ganger sterkere enn stål, og lett, og som kan 3D-printes. Og da kan dere bare leke med ideene. Jeg har ikke tatt med bilder av de bilene som 3D-printet, av flyene som reservedeler som 3D-printet, av båtene som3D-printet, av ørene og nesene og maten som 3D-printet. Søk på adaptiv produksjon selv, så kan dere se at dette en revolusjon I samfunnet, og det har dramatiske konsekvenser for arbeidsdelingen mellom verdensdeler, for vi trenger jo ikke få lagt disse tingene I Kina lenger, når vi kan lage det hjemme selv, med det samme utstyret som kineserne bruker, og det like billig her som der ute. Og så ser vi at til og med de enkleste oppgavene overtar maskinene. Dette her en liten kar som heter Baxter. Han ikke så liten forresten, han ganske stor. Men Baxter, han trenger ikke å programmeres, han kan se hva du gjør. Så Baxter skjærer for eksempel salat på et gatekjøkken. Alle de menneskene som steker hamburgere på McDonald's, de kan erstattes av Baxter. Baxter rer senger på hoteller i Tokyo. Og da kan dere gjette hva som blir igjen av jobber til de som ikke har utdanning. Til de som ikke kan gjøre de jobbene som blir overtatt av det vi kaller for disruptive teknologi. Noen av dere har kanskje vært på Tupperware Party, må bare si at det innmari gammeldags, for nå handler det om hjemmescan party. Dette her en sånn ultralydpenn som gjør at du kan se om på de nye hoftene til onkler og tanter, eller om det noen som litt gravide. Hvis det noen av dere som diabetikere, så det slutt på å stikke seg I fingeren også. Fordi innovasjon kommer faktisk fra Google, og det en kontaktlinse som senser glukosenivå i tårevesken, og som inneholder en radiosender som sender informasjon til smarttelefonen din. Dette dagens teknologi. Vi kaller det disruptive innovasjon, og det blir verre, folkens, for det noe som heter kunstig intelligens også. Nå tror dere kanskje dere vet hva det motsatte av kunstig intelligens men det ikke alle som tenker over at det mest nærliggende naturlig dumhet. Hva vil dere ha? Litt kunstig intelligens eller mye naturlig dumhet?
Dere kan jo få vente med å svare til jeg har gitt dere noen eksempler. For 10 år siden så sa forskere at det er en ting vi aldri kommer til å få til, for det alt for vanskelig, og det biler som kjører rundt i trafikken alene. De bilene kjører der allerede, de har kjørt der i flere år. Google har kjørt millioner av kilometer, og de har bare vært involvert i 15 ulykker. Så de bilene her på vei ut i trafikken hos oss. Det noen som har Tesla? Tesla versjon 7, operativsystemet, versjon 7 på Teslaen, den kjører alene. Så det masse nordmenn nå som sitter og kjører bil uten å ha hendene på rattet. Dette Gudmund Hernes fra Stanford, på vei til Stanford i dag. Bilen foran en førerløs Google-bil, fremtiden har alt begynt her. Det noen som har lest Hitchhiker's Guide to the Galaxy? Det noen som husker hva den der saken som kunne oversette mellom forskjellige språk var? Hett? Den heter Babelfish. Her den. Det sånn ding som man putter inn i øret, så plugger den inn på nervesystemet. Men dette har jo Skype også funnet opp for lenge siden. Skype har en tjeneste som oversetter automatisk mellom forskjellige språk. Først så tar den tale til tekst. Det funker allerede på den dingsen som de fleste av dere har i lomma eller på bordet. Bare sjekk det. Gå inn på meldinger på iPhone for eksempel. Trykk på den mikrofon som ligger der og snakk. Og så vil du se at den skriver akkurat det du sier. Og så går den i en database, og så spør den, den setningen du nå har fått oversatt før? Og hvis den det, så hentes den ut. Det er ikke noe grammatikk i dette her. Det er ren maskinlæring. Så vi kan begynne å tenke oss, hvis maskiner kan oversette perfekt, ganske perfekt mellom forskjellige språk, hvor langt kan vi strekke det? Kan maskiner brukes til å finne ut hvem som feiker på dette bildet her, for dette bildet her så det en dame som blir unnsatt for virkelig smerte på to av bildene, mens på det tredje feiker hun. Dere bedre enn kunstig intelligens til det? La meg sjekke det. Hvem tror at det dette bildet her hun feiker på? Det en hånd. Hvem tror at det dette bildet hun feiker på? Ganske mange. Hvem tror at det dette bildet hun feiker på? Fasiten at dere innmari dårlig. Det en som er riktig. Hva vi tar dette her, så putter vi det inn i Google-brillene. Det bra for spesialpedagoger, ikke sant? Dere kan se om dem som sitter foran dere i godt humør, eller om de forelsket, eller deprimert, eller hva for noe. Og så får du en liten varsel på dette her. Det gjør det selskapet som heter Emotient. Eller hva om vi putter dette i en liten ding som ser ut som en robot? Den heter Pepper, den koster 11 000 kroner, dere kan kjøpe den til jul. Og det den gjør at den skjønner følelsene, altså emosjonene, til dem som blir utsatt for det den gjør, for eksempel at den leser. Ikke sant? Så den kan kartlegge hvor mye deprimert har barna vært i dag, hvor sinte har det vært, hvor mye har det vært glade, og så videre. Jeg ikke helt sikker på om vi liker det, men det i markedet allerede. Det har gått så langt at japanske selskaper har valgt roboter som styremedlemmer, for de mener at de gjør minst like god jobb som mennesker. Og Associated Press utgir over 30 000 pressemeldinger i kvartalet som skrevet av algoritmer. Og det gjør at menneskene begynner å merke stoffet sitt med at det skrevet av mennesker. Og jeg søren ikke sikker på at det noe kvalitetstegn. Hvordan skal dere se at det forskjell? Jo, det eneste artiklene det grammatiske feil i, det de som er skrevet av mennesker. Så dere husker IBM's Watson som ble verdensmester i Jeopardy. Watson, han super datamaskin. Watson snakker nå naturlig språk, og kobler på Skype, så kan den snakke til den på alle mulige språk, ikke sant? For den oversetter automatisk. Og den kan søke gjennom flere millioner nettsider på bare et par sekunder. Den nå satt i arbeid på et hjelpesenter for helsepersonell i Sør-Afrika. Den hjelper leger i over 20 millioner enkeltsituasjoner i løpet av et år. Og legene ringer til Watson når de lurer på hva de skal svare pasientene. Så jeg lurer på, hvor lenge trenger vi legen som mellomledd mellom oss og Watson? Hvor lenge det til vi får en sånn liten ting som vi kjøper på Claes Olsson, tisser en liten skvett på om morgenen, slår en lokk, og så ser vi på iPhone om det noe vits å stå opp den dagen eller ikke sant? Fordi dette her jo, dette ser ut som en leke, men den leken her, den tar lyd som du kan snakke til den, og så sender den lyden til Watson, og så det verdens kraftigste datamaskin som innebygd i den leken. Den kobler seg på wifi-nettverket ditt. Tenk dere hva vi kan skape av utdanning, av læring, med sånn teknologi tilgjengelig for oss alle. Så det jo en bakside av dette her, da. Og det jo at det går nedover med de fleste av oss. Noen går det verre med enn andre.
I den der boka The Second Machine Age kan dere lese at flyvere jobber egentlig bare 3 minutter per flight. Resten det algoritmene som gjør. Og til og med et sånt lite rom som dette her, det stjæler jobbene fra folk. Og hvis vi setter det enda større perspektiv, noen av dere jobber sikkert med saksbehandling. I kommunene så det sånn at 80% av saksbehandlingen basert på regler. Det betyr at vi kan endre det, vi kan fjerne det ved hjelp av den teknologien som jeg viser dere. Så det jeg opptatt av da, hvordan rammevilkårene endrer seg når vi går fra industrisamfunn til digitalt nettsamfunn. Og når ting henger sammen, så skjer jo endring så raskt. Bare en sånn liten ting som at hvis jeg ga en beskjed til to av dere, med beskjed om å gi den beskjeden videre til to nye personer, så trenger vi bare 33 ledd for å nå hele jordas befolkning. Det det som kalles for eksponentiell vekst. Og det det som skjer nå, når så mange mennesker kommer hit, det at det så mange som følger de oppdateringene, så det umulig å greie å ha kontroll på informasjonskanaler, fordi alle har tilgang til samme informasjon samtidig. Og tenk dere hva som skjer når vi begynner å ta alt dette inn på læringsarenaen. Hva skjer da? For 2 år siden så oppdaget jeg dette her, og ble litt sånn engstelig. EdX, de skulle skape den beste nettbaserte læringen for alle mennesker i hele verden. Og dette Harvard på nett. Og hvis dere ikke har vært der allerede, så ta dere en tur dit, for det finnes hundrevis av kurs, gratis kurs, og det spesialiserte kurs på alle samfunnsområder, og du får til og med ta hele grader på nett. De gjør noe som mine kollegaer synes litt skummelt, de bruker Facebook. Noen av kollegaene mine som driver med å utdanne lærere, de synes dette veldig skummelt. Så en av dem har jeg fått lurt inn på Facebook etter et år, og nå har han 2 venner, og den ene meg. Så da kan vi jo si at det går fremover. Men den gjengen her, de har jo skjønt at de ett tasteklikk unna 1,4 milliarder mennesker i verden, og det har noe å si for måten vi jobber med. Så de tilbyr nå også rene nettbaserte kurs som kan inngå i grader. For 2 år siden så var det sånn stand-alone kurs, det skjedde ikke noe med det, men da har man funnet ut at nå kan vi bygge hele grader på nett. Og da jo litt, jeg litt engstelig som jobber på et norsk universitet, sånn litt langt nede på rankingene, når vi konkurrerer med dette her, også denne gjengen her som kommer fra Coursera, som Stanford spin-off, de kjørte verdens største kurs tidligere med nesten 500 000 studenter på dette her, og de bruker kunstig intelligens. Og hva det de lager? Jo, kursene blitt til Science and Cooking. Dette et fysikkkurs. Og hva det, hvem som lager det kurset? Jo, det professorer i fysikk, matematikk, og så det noe som heter en preceptor, og så har de Science Demo-guru. Det har de på Harvard. Har NTNU det? Nei. Jeg tror ikke det kommer heller med det første. Og hva var en preceptor? Det skjønte jeg ikke helt. Jo, det et veldig gammelt ord. Det ble brukt på 1800-tallet. Nå er det nesten ingen som bruker det. Men det en veileder da. Hva skjer ellers når det gjelder teknologi og læring? Dette en mann som med visjoner. Han skapte MIT Media Lab, og han hadde en visjon om at vi kunne gi en PC, en laptop til alle barn i hele verden. Det krasjet av politiske grunner, men han i gang. Og det han har gjort at de kjører nå, de kjører noen prosjekter i Etiopia, som dette bildet fra. Her sitter barn med nettbrett. Hun der, hun sitter og hjelper han gutten ved siden av. De har ingen lærere. Det nesten 100 millioner barn i verden som ikke har tilgang til skole og lærer, og vi kan hjelpe dem med sånn som dette her. På noen uker så har de barna som da ikke kunne lese og skrive, de har lært seg å bruke 50 apper. Og på noen uker til så har de hacka nettbrettet sitt for å få plass til ting som de ikke fikk til, og det har de gjort uten lærer. Så hvordan det mulig? Og hva det med han karen her som heter Sugata Mitra? Hvis du skal ha en film til på YouTube i kveld, så gå inn på TED.com og se på Sugata Mitra og Hole in the Wall. Han har skapt en hel pedagogikk uten lærere, men med digitale tjenester. Og han viser at barn kan lære nesten hva som helst uten å ha læreren. Hvordan det mulig? Jo, det kan du lese om med den solepedagogikken som han jobber med. Så dette handler om hvordan vi kan spre kunnskap, hvordan vi kan spre kompetanse i bruk av digitale tjenester og sosiale medier. Men hva om vi begynner å se alvorlig på hvordan vi håndterer læreprosessene? Fordi hvis vi ser på sånn
teknologi og læring I litt perspektiv. Så på 90-tallet så var man veldig sånn opptatt av sånn at vi kunne lære med dataen da også. Men det funket jo ikke, det skjønte vi jo fort. LMS, Data Learning og Frontier, det har ikke skapt noen revolusjon I læring. Dette ikke noen pedagogiske, innovative ting. Det forenkler administrasjon, organisering, men det skaper ikke noen revolusjon I skolen av å bruke de systemene der. Dette her har skapt noe helt annet egentlig. Det kalles for MOOC, Massive Open Online Courses. Jeg lagde den første MOOC-en I Norge I teknologiendring og samfunnsutvikling, og vi hadde over 1000 studenter på det. Jeg synes jo vi var stort her, da. De har 100.000 av studenter. Men hos oss var det stort å ha så mange. Så vi I gang med det, men det som vi ser på nå, det det som kalles for adaptiv læring. Og det funker sånn. La oss tenke oss at dere en klasse I matematikk. Hvis jeg skulle følt tradisjonelle måten å jobbe på, så måtte jeg ha forelest for dere. Det sånn det 2 timer forelesning, 2 timer øvingsoppgaver, sånn matematikkundervisning I mange høyere utdanninger. Og forelesningen den dominerende formidlingsformen I mesteparten av skolen. Så sist uke så var jeg sammen med noen lærere på Kongsberg, og så spurte jeg en av dem, hvis du skulle forelese et emne nå, hvordan ville du velge å legge det an da? Ville du velge å få med deg alle de svakeste? Eller hva ville du gjøre? Så han sa, jo, jeg ville satse på å miste de 20% dårligste og de 20% beste. Og så han ville prøve å nå de 60% I midten. Han har gitt opp nesten halvparten før han har begynt, ikke sant? Så dette ser vi ikke funker. Så hva funker da? Det som jeg skal gjøre nå. Nå kjører jeg en kartleggingsprøve på dere. Ut fra den kartleggingsprøven så skal dere lære algebra. Enkel algebra, løse ligninger. Og så ser jeg at noen av dere ikke får det til. Og da må jeg spørre, det fordi at dere ikke gode I brøk? Det skulle dere lært I 4. klasse kanskje? Ikke på videregående skole? Eller det fordi at dere ikke greier å løse opp parenteser? Så jeg kan ikke begynne på et nivå der dere ikke Så dette systemet med adaptiv læring, det henter fram læringsressurser, digitale læringsressurser, som på det nivået der hver enkelt elev Og så går du gjennom det, og så ser du om dette skaper bedre læring, for da kjører vi en test for å se om du har lært det. Hvis du ikke har lært det, så får du en nytt læringsobjekt. Og da begynner det spennende tingene, for da spør vi, det noen andre som har vært I samme situasjon som deg før? Og hva har gitt bra læring for dem? Så hva gjør vi? Vi tar akkurat det samme teknologien som Netflix bruker for å anbefale filmer til dere. Vi tar det samme teknologien som Amazon bruker for å anbefale bøker til dere, som Spotify bruker for å anbefale musikk til dere, og som mediene bruker for å anbefale aviser til dere, artikler til dere, og så bruker vi det på læremidler. Og bak det hele så ligger det som kalles for et begrepskart. Et kart som viser hva forutsetningene for å kunne løse denne oppgaven I 5. klasse Jo, det at du faktisk har skjønt noe I 3. klasse. Så hvis du ikke har skjønt dette I 3. klasse, så hjelper det ikke å jobbe med dette her. Det hjelper ikke å gi de elevene ekstra undervisning på 5. klasse-nivå hvis de der oppe. Og vi greier ikke å få dem med. Gyldendal lager nå dette. Det kalles for multismart øving. Og det over 1000 skoler som bruker det nå. Det ble lansert I høst. Det over 30 000 elever som jobber med dette nå, denne høsten her. Og neste år så kommer de med dette på alle klassetrinnene I matematikk. Og her ser det sånn ut for de som da går gjennom det. De kan se hvilken måloppnåelse de har. Læreren kan se hvor mange elever som I den dårligste gruppa. Kjøre pekefingeren over dette og skal se for navnet på dem, så du får dem opp I ansiktet foran deg. Og hva kan man gjøre da? På en skole som kanskje har 3-4 paralleller. Du ser at det mange elever som dårlige på dette her. La oss si at det brøkregning da. Så kan de ta ut de elevene og lage bootcamp. Ikke sant? De kan kjøre dem på mat og helse og si den gjengen der skal lage pizza, skal dele opp pizzaer. De kan sende dem ut I gymmen, beskjed til gymlæreren at den gjengen her skal dele opp klassen I mindre grupper, og så skal de skjønne forskjellen på hele mengder og delmengder. Læreren kan se hvor mye de jobber, og hva sammenhengen mellom jobb og innsats, og så kan adressere de elevene som ikke jobber også. Sånn kan det se ut for elevene, PC eller nettbrett. Hvis de gjør feil, så får de en ny instruksjonsvideo og flere forklarende eksempler. Bare I dette 5. klasse matematikkregn, så ligger over 15 000 læringsressurser innebakt. De kan differensiere tilbakemeldingen for de flinke elevene. Her en som har jobbet mye, fått god karakter, han får diamant, mens den andre får stjerne.
Så vi bygger flere sånne type adaptive systemer. Noen av de enkleste regelbaserte. Det betyr altså at hvis du svarer A på det ene spørsmålet, så går du den veien. Svarer du B, så går du en annen vei. Og jeg skal love dere en ting. Dere kommer til å bli utsatt for veldig mange som skal selge dere adaptive læresystemer. De færreste av dem ordentlige adaptive læresystemer. De fleste av dem vil være sånne enkle, stibaserte systemer som ikke jobber på den måten som jeg snakker om, som algoritmebaserte systemer. Og det mange typer algoritmer I dette her. Det kartleggingsalgoritmer. Det algoritmer som sørger for at man får en individuell tilpassning av læringsressursene. Og det som ligger bak det avanserte, eller for så vidt ganske enkle statistiske modeller, det skal for clusteranalyse, hvor man ser om det noen personer som lik hverandre. Hvis de personene lik hverandre, disse her ganske lik hverandre, så kan vi si at hvis denne her ny I gruppa, så kan vi se hva har fungert best for de andre her før. Og så bruker vi det som rettesnor for den nye personen. Det hva collaborative filtering handler om. Og da kan vi se på enten på hvordan læringsobjekter, digitale læringsressurser henger sammen, eller vi kan se på hvilke personer som gjør de samme tingene. Så på sett og vis så leter systemet etter en slags virtuell tvilling. Når det kommer en ny elev inn I det, så leter etter, finnes det en annen person som har hatt de samme utfordringene, som har lært på samme måte, som har vært like ivrig. Og så finner den en person, og så lærer han av det. Så systemene blir bedre jo flere som bruker det. Det repetisjonsalgoritmer inne der, som sørger for at du automatisk husker de tingene du skal ha. Det motivasjonsalgoritmer, som hjelper til med å tilpasse nivået på oppgavene, sånn at de ikke bare får oppgaver som de ikke klarer, eller bare oppgaver som de klarer. Ikke sant? Så du kan tenke deg at alt dette spiller sammen, og alt dette må en god lærer balansere I hodet sitt, for alle elevene, hver dag, I sanntid. Og det helt umulig å greie å gjøre det like bra som vi kan gjøre med teknologi. Så hvor skolen da? Vi har en liten utfordring. Ifølge kunnskapsministeren, så 20% av de som går ut av grunnskolen funksjonelle analfabeter. Og det blir ikke noe bedre med matematikken heller. Gjennomsnittskarakteren I matte sist eksamen 10. klasse 2,9. Og da får de altså karakter 1 hvis de skriver navnet sitt riktig. Så dette her jo en tragedie, spør du meg. Ikke sant? Vi kan jo ikke holde på sånn og mene at dette en bra skole. Vi nødt til å prøve andre ting. Og da jo dette med adaptiv læring absolutt noe som som står på lista over det vi prøver. Så jeg tenker, altså, hva det med vår forståelse av teknologi når vi ikke kommet lengre på alle disse årene I skolen? Jeg reiser rundt for digital misjon, så jeg møter jo mennesker I mange sammenhenger, og jeg synes jeg prater om det samme nå som jeg gjorde for 15 år siden. Eksemplene litt annerledes, men prinsippen det samme. Så jeg tenker, ok, la meg gripe til sånn litt audiovisuelle effekter da, for å illustrere poenget. Der står det, dagens barn kommer aldri til å forstå koblingen mellom de to der. Hvorfor gjør de ikke det? Av en enkel grunn. De har ikke erfaring. Ikke sant? Hvis jeg har gitt dem som multiple choice, jo, du må ha blyant for å skrive tekst på kassetten. Nei, du må ha blyant for å rydde opp I bondsalat. Akkurat. Og hva da med alle de mennesker som jobber med utdanning og læring som ikke gode på sosiale medier? Som ikke bruker disse nettverkene, som ikke bruker digitale tjenester I sin hverdagspraksis, kan vi forvente at det de menneskene som kan lede oss inn I dette nye digitale samfunnet, hvis de ikke vet hva teknologi gjør mulig, hvis de ikke I stand til å ta med seg erfaringen fra andre områder inn I skolen, og kanskje bare ser hindre. Jeg har hatt gleden av å holde et foredrag som jeg kalte for Skriv 5 faktasetninger om Elverum. Her, for 2 uker siden så var jeg på Elverum og fikk anledning til å gjenta den der. Hvorfor har jeg skrevet det? Jo, fordi barna mine har fått I lekse å skrive 5 faktasetninger om Elverum. Og så får de data på skolen, og hva blir leksa da? Jo, den blir å skrive 5 faktasetninger om Elverum I Word og legge inn på It's Learning. Og så lurer vi på om det gir bedre læringsutbytte med data. Nei. Så hva gjør vi da? Hvis det lov å tolke fenomenet digital kompetanse på den måten der, og man slipper unna med det og sier at ja, nå har vi innført data I skolen, så tenker jeg at da har vi et problem, ikke sant? Og det dette problemet her, dette samme problemet.
Det viser hvor vanskelig det å gi en enkel ordre og få folk til å følge det. Og når vi jobber med digital kompetanse, så det jo ikke en enkel ordre engang. Det en sånn liten apropos til denne her, fordi etter at smarttelefonen kom, så det faktisk dobbelt så mange menn som sitter og tisser enn det var før. Så damer, hvis dere har en diskusjon hjemme om ringen skal være opp eller nede, så si til mannen din at man tar med seg telefonen og går på do. Det eksempel på den ikke-tilsiktede effekten av teknologi. Så hva det vi må gjøre da? Det selvfølgelig dette vi må gjøre. Vi må se på hvordan vi kan redesigne arbeidsprosesser og læreprosesser. For verden ser jo helt annerledes ut. Vi kan ikke bruke de metodene som vi brukte til å skape dagens problemer med å løse dem. Vi må ha andre måter for å løse dagens problemer enn det som skapte dem. Og det vi har gjort, det å kalle det noe folk ikke vet hva for noe. Ikke sant? For hvis vi begynner å snakke om ting som de tror de vet hva for noe, så får vi feil assosiasjoner. Så vi har sluttet å snakke om digital kompetanse, vi snakker om smart læring. Og det har ikke noe med teknologi å gjøre, det har med kompetanse å gjøre. Kompetanse handler om å kunne ting, lese ting. Det handler om å trene seg så vi kan gjøre ting i praksis. Og det handler også om å utvikle holdninger som matcher den praksisen og den kunnskapen vi har. Og vi lagde et kurs som ser sånn ut. Da vi skalerte ned til 8 uker. 8 uker med en leksjon hvor du må lese noen ting. En leksjon hvor du må gjøre noen ting. Og en leksjon hvor du må tenke og reflektere over ting, om ting smart. Rune snakket om digital dannelse. Det klart digital dannelse henger sammen med kunnskap og ferdigheter. Vi bygger dette på den boka som jeg har skrevet som heter Smart læring. Det kunnskapsdelen. Dere kan faktisk lese hele boka i en tjeneste som ligger ute på nett. Vi har lagd hele kurset i dette systemet som heter edX. Jeg lager til og med en introduksjon til hver av disse modulene som følger framdriften i boka. Og alt dette har vi lagt ut og gjort gratis tilgjengelig på nett. I dette kurset her så vil du lære hvordan du endrer arbeidsprosesser. Du vil lære hvordan du jobber med sosiale medier. Du vil lære at blogger ikke noe bare sånne rosa jenter bruker for å uttrykke meningen sin med litt sminke og gutter og klær og sånn. Du vil se at her det en arena hvor man utvikler viktige ferdigheter, også en arena for kunnskapsutveksling. Personlige notater kjempeviktig. Jeg skeptisk til alle med blyant og papir. Det ikke søkbart, og det ikke delbart. Så det går ikke an å dele noe som du har skrevet med blyant og papir, uten at det koster deg veldig mye arbeid i form av å kopiere det. Vi skriver sammen og samtidig. Dette adresserer jo akkurat det som tidligere Harvard-professoren, Harvard-rektoren til og med, stod og sa at dette kan ikke studentene når de kommer ut på universitetet i dag. Så hvis de får valget mellom å lese artiklen på papir eller på skjerm, så klart de velger papir. Det jo det de har vokst opp med, det det de er vant til å bruke. Men spør toåringene om 10 år, eller om 20 år, hva kommer de til å gjøre? Da jeg ikke sikker på at de kommer til å velge papir. Så alt dette her må vi lære oss å bruke, og det gjør vi. Så her et eksempel på digitale notater. Jeg sitter og skriver i min notatprogram, referat fra et foredrag som jeg satt og hørte på. Og mens jeg skriver, så det en intelligent agent som ute og prøver å finne ut hva det han der Arne driver og skriver om nå. Og så finner han stoff som handler om akkurat det jeg skriver om, og så legger han opp det, og så spør det, dette interessant for deg? Prøv å gjøre det på papir. Da har dere en utfordring. Jeg sponderer en kasse vin på den som får det til. Så hva det med dette her som gjør at vi må jobbe annerledes? Og hvorfor jeg så utålmodig, jeg som vil ha revolusjon i skolen, og så skjer det jo ingenting, ikke sant? Det skjer sånne små drypp, men fremdeles diskuterer vi om det lurt å ha iPad. Ta dere en tur inn på Senter for IKT-utdanninger på nett og se filmene fra de lærerne som bruker iPad til leseopplæring, og tenk på om vi skal droppe dette her. Men dere kan jo tenke at det jo ikke bare skolen som har utfordringer her. Jeg viste litt av det tidligere her. Men dere har kanskje lest nå at Dagbladet skal si opp veldig mange mennesker. Aller skal spare 100 millioner, og de sparte noe sånt i fjor også, og året før. Og opplagene går ned sånn 7-9% hvert år. Og i fjor så gikk inntektene de har fra annonser i avisene ned med 70%. Ikke sant? Så i motsetning til skolen, så har ikke den penger til å drive butikken sin. Så derfor må noen ut.
For et par år siden så sa Hilde Haugskjær i Aftenposten at at de skulle si opp 58 mennesker, og alle som ble igjen skulle jobbe multimedialt. Det ikke noe alternativ. Tenk om vi sa det i skolen. Vi sier opp alle som ikke vil jobbe multimedialt, alle som ikke vil lære seg å gjøre dette her. Men der mediebransjen i dag. De nødt til å forholde seg til det. Og den store stygge ulven han der. Hvorfor han det? Fordi han sier at vårt mål å bygge den perfekte, personifiserte avis for alle mennesker i hele verden. Og hvorfor sier han det? Fordi de har bygd en infrastruktur som kartlegger dere døgnet rundt hva dere gjør. Hvis dere en gang har hatt Facebook inne på PC-en deres, så tror ikke at det blir kvitt dette her selv om du slår det av. For den sitter og hører på hva slags musikk du hører på, hva slags radioprogrammer du ser på, hva ser du på TV-en, og så bygger den profil av deg. Og den profilen bruker de til å selge deg det som de tjener pengene på, og det annonsene. Og hvis du tror at det hjelper å ikke ha Facebook, så hjelper ikke det heller. For hvis du har Visa-kort, så kartlegges det også forbruket ditt, og da sendes det også til Facebook hva du faktisk handler ved hjelp av Visa-kortet ditt. Dette kan dere lese i den der, i den friksjonsfrie samfunn-boka. Så dette skumle saker. Det forresten noen av dere som har Visa-kort? Det noen som gift? Det noen som gift og har Visa-kort? For det da det begynner å bli skummelt, nemlig. For da kan Visa finne ut med 98% sannsynlighet om dere kommer til å bli skilt eller ikke. Bare sånn, apropos. Takk. Så, hva gjør Facebook? Jo, de introduserte en som heter Instant Articles. Hvor kommer innholdet til Instant Articles fra? Jo, det kommer fra National Geographic. Det kommer fra New York Times. Det kommer fra Washington Post. Det kommer fra Svenska Aftenbladet snart. Og norske medier lurer på, hva skal vi gjøre nå? Og grunnen til at de lurer på det, det at før så kom folk inn og leste aviseartiklene fordi de søkte på Google. Men nå kommer de inn fordi folk deler dette på Facebook. Og det den rollen som mediefolkene kaller for kurator. Det som skjer da, at dere stoler mer på den artikkelen som vennene deres har sendt til dere, enn den artikkelen som redaktøren sier at du skal lese. Og så bruker vi denne innfallsporten til å forstå hva det handler om. Og Google vil jo gjøre om hele TV-en din til en flate som ser ut som mobiltelefonen din med apps og det hele. Og det kommer de til å få til, for de kommer til å få hjelp av Apple og disse andre som jobber med dette her. Så dere skjønner tegningen, ikke sant? Vi inne i et digitalt nettsamfunn. Da kan vi ikke jobbe som om det systemene som vi vokste opp med, som gjeldende når vi skal produsere ting, skal lage ting, eller hvordan vi skal lære. Så jeg har holdt på med en måned med å prøve å finne ut om vi kan tilby dette kurset gratis til dere. For NTNU jo litt engstelig for om vi har lov til det. Så jeg tenker at skal jeg drive innovasjonsarbeidet, så det jeg som skal bestemme hva jeg har lov til. Så nå lover jeg dere at jeg skal få dette til å bli gratis, uansett hva NTNU måtte mene om saken. Så kan dere ta det kurset, 8 uker, det begynner ut på nyåret. Og dere må gjøre så lite eller så mye dere vil, men hvis dere vil ha eksamen, så må dere gjøre alt. Og da må dere faktisk også melde dere på. Så jeg tenker, det jo bare én ting som skal til for at vi skal greie å digitalisere skolen. Egentlig så det bare én ting. Og det i utgangspunktet ganske enkelt. Og det jo at det dere som endrer dere. Ikke sant? Det dere som må bli digitale. Det dere som må skrive digitale notater. Det dere som må skrive sammen med hverandre. I samme dokumentet når dere skal jobbe sammen. Det dere som må dele ressursene. Det dere som må opprette gruppene på sosiale medier for å jobbe smart sammen. Dette jo ikke vanskelig. Jeg jo ikke i tvil om at dere har evne, men jeg kanskje ikke helt sikker på om dere har vilje. Har dere vilje? Vil dere dette? Nei. Skal vi ta et digitalt skritt? Ja! Og jeg skal sørge for at dere husker hva dere har lovt her i dag, fordi at jeg vet at det kommer dager hvor dere kommer til å være ikke tro helt på det dere
tenkte før at det var så smart, så jeg har funnet en plakat som dere kan printe, så kan dere henge opp på et egnet sted, så kan dere se på den når dere blir tvilende. Her klipper seg, krøller seg, stusses. Ta skrittet I dag. Takk skal dere ha.